framtiden får høre et samisk navn blant de nominerte. Og vinnerne, Yasongila Weichten, Le Kirsten Bråtenberg. Akkurat nå skulle jeg miste alt ønske at jeg kunne snakke samisk. I stedet så vil jeg sende en hilsen til alle setstøler som har latt meg bli en del av en rik folkemusikktradisjon. Ellers er jo ikke sånt mulig uten familie som følger opp, og glimrende folkemusikere som har støttet meg på denne pladen. Men kanskje allermest til Halva Kvåle som har halt i land alle nominasjonene i år, og en kveer er kanskje kjent for å kunne kve et stev i alle slags sammenhenger. Vi dikter ikke med det samme, men det går an å vende på stev, så jeg skal prøve meg på et slottestev. Mykje til mann og meg til Gud var Halvar Kvåli, hadde ikke vært for viljeståelig, har vi ikke nådd dette store målet. Hjertelig takk.